Piran, Piran, ta om några farligt på målet. Okej, led om Lycia! Led om Lycia! Odin!
Hvad er det? Hvad er det? Hej! Kom med! Nej, du har det lidt! Sander, den tar du. Ja, Sander! Ja, vær mot! Takk! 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 Jag har aldrig det också, jag sa det. Här! Bakusvinkel, fan! Vi som öppnar!
Inåt till Fredrik! Från det tidigare så har han... Offside, offside. Beina på den så släpper du det där, det är detaljer vi må upp på, kom om! Vi har ikke kontroll 90 gang inn der, bare fortsett å legge den inn. Ja, men vi må få den over første stopperen. Kom on! Kom on! Emil, kom on! Venstre, Angel! Venstre, Fredrik! Bakkuste seg! Led opp ned! Hvis du trenger! Fredrik! Offset. Vänta.
Mathias! Kom og sett deg nå! Kim! Utkjør! Tip! Emil! Nunes og Mose, dere! Vi er nødt til å skape mer situasjoner i 16!
Så tar vi det. Hvis vi gjør sånn, så mister vi det. Hei, Kjens! Skal du være med mot Theo, eller? Det gul ball, tror du. Ja, greit. Kom deg på plass, da. Ja, ja, ja! Kom ut!
Gå, gå, gå! Du får alt for langt over i sidehjørnet. Ja, ok. Faen, hvis han løfter nå null, så har du helt sjansene. Du kan stå en halvmeter til, fra musten mot sidehjørnet. Ja, ok. Kommer du ut til meg i mulen? Ja, jeg kommer til i mulen, Atna. Jeg ser jo ikke riktig. Her går! Det er jævlig bra vi drar etter i dag. Vi kan ha lov til å gjøre det. Sikre, Angel!